I nesten to år så har jeg fått brukt disse her teltene fra Tragopan. Og nå er vi så heldige og skal ta dem inn i Stavanger Foto. Og jeg gleder meg veldig. Jeg har enormt stor tro på disse teltene. Jeg har brukt dem mye ute i felt. Og god kvalitet på selve materialet. Og så er de veldig enkle å bære i forhold til en del av de andre teltene som jeg har prøvd. De kommer i en sånn liten bag som dette her. Størrelsen er jo selvfølgelig litt ut ifra hvilken type telt du velger. Dette teltet heter V6, og det er kanskje det teltet jeg bruker aller mest. Så jeg skal ta dette her med ut og vise litt hvordan jeg bruker dette her i praksis. Vi har ikke fått de inn enda. De er på vei. De kommer i en litt annen farge enn denne her, litt mer grønnlig farge. Kvaliteten er helt den samme. Bli med meg ut, så skal jeg vise deg. Det er regnet. Det var litt bratt å bakke opp med tungt utstyr, men nå er jeg i skogen. En skog som jeg har vokst opp i. Her har jeg vært med min far og jakta på hare og rådyr. Så denne skogen kjenner jeg veldig godt. Men det kule her er rett og slett at nå på høsten så samler det seg enormt mye av den minste fuglen som vi har i Norge, nemlig fuglekonge. Da var jeg på plass her. Jeg har jo vært her mange ganger før, så jeg vet nøyaktig hvor jeg skal gå. Men jeg kan fortelle litt hva jeg ser etter. Nå er det jo for så vidt morgen, men ikke så veldig tidlig. Solo har jo allerede vært oppe cirka 3 timer. Direkt i sollys nå vil det være alt for hardt. Så det som jeg er på jakt etter er rett og slett å finne en plass hvor det er litt skygge. Og det er det her, og det er det en god stund utover dagen nå. Og det er en stor fordel. Når jeg skal fotografere fugler i sånn hardt lys som dette her da. Jeg har et ganske lite grantre rett foran meg her. Og der skal jeg ta og bruke litt lyd for å tiltrekke seg fuglekongen i området rundt her. Det som er fordelen med fuglekongen er at spesielt på høsten så er den veldig sosial av seg. Og de opptrer i ganske store flokker. Jeg har tatt med meg et kamuflasjetelt fra Tragopan. Jeg har selv brukt disse teltene her i godt over 2 år, og enormt fornøyde med kvaliteten. Her er det ganske bra materiale, og altså, du ser det på glidelåsene, du ser det på materialet, alt i sammen. Så er det telt som er bygd for å tåle litt sånn røffe situasjoner. Du tar dette med deg, du tar det opp og ned mange ganger, og da er det jo en fordel at det faktisk tåler dette her da. Så jeg har tatt med meg den som jeg gjerne bruker mest når jeg er type som dette her, med fugler, gjerne ekorn og sånn. Det er den som heter V6. Plass til én person. Veldig enkel og liten sag å sette opp. Og så har jeg tatt med meg en stol. Nå er det bare å finne frem kamera og gjøre seg klar.
Nå begynner det virkelig å komme ganske mange fugler i områden her nå. Så de er liksom overalt her. Og det er jo det som kanskje er det fine, men også veldig utfordrende for det, for de er så raske. Men jeg har begynt å ta litt grann bilder. Jeg har, innstillingen min er full manuell, sånn at jeg kan styre absolutt alt på kamera. Så jeg har rundt 200-250 desekund av lukket tid, og så har jeg F4 og 1600 i ISO. Sånn at jeg får litt grann lukket tid da. Jeg kunne hatt raskere lukket tid, for selvfølgelig disse raske fuglene her, så må du gjerne ha så raskt som mulig. Men på grunn av at jeg har motivet, altså jeg har med dette treet i skygge, så er jeg nødt for å ha litt høyere ISO for å komme opp på 200-250 desekund. Skulle jeg hatt høyere, så måtte jeg hatt enda høyere ISO. Jeg bruker D500, sånn at jeg kan ha litt avstand, men allikevel komme tett på med min 500 mm F4. Dette juletreet her, som jeg har foran meg, det er kun der jeg har kamera nå. Jeg ser jo at de er rundt i de andre treene i området her. Men hvis jeg ikke begynner å drive og peke bort der, og plutselig til andre der, og på grunn av at den er så rask, så har ikke jeg sjans å hente den inn igjen. Så da må jeg bare gamble og si at ok, her er det jeg skal fokusere. Her skal jeg på en måte ta bilder. Og så bare vente til fuglen kommer i det området der. Så må jeg nesten bare bide tennene sammen når jeg sitter, ser han sitter fint der. Og selvfølgelig, hvis det er en fin plass, så må jeg heller konsentrere meg om der. Så veldig viktig å ha et område, spesielt på så raske fugler som det. Neste uke, da er det messa her på huset, og vi gleder oss utrolig mye. Hvis du likte denne videoen her om fugler, så skal jeg ha et eget seminar hvor jeg går enda mer i dybden neste fredag. Så hold av den dagen der, hvis du har interesse av det. En annen ting, så har vi nå fått opp å gå varekodene på disse Dragapan-teltene. Så det teltet som jeg har brukt i denne videoen, det vil være en egen link på siden. Teltene er på vei inn, de har ikke kommet enda, men der, nå kan du på en måte registrere deg og forhåndsbestille, så vil vi sende en melding når de er kommet. Ellers vil jeg bare takke for at du så på, og håper du har en fin dag, så snakkes vi på messa.